Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this. Er den kald eller er den varm? Den er kald. Nam nam. Meow meow. Where was it? Kule syrer, da. Er det bambus? Ja, den var god. Nara. Detox, orange, lemon, pineapple, ginger. Se på den da. Oh my god. Jeg tar på burgeren din, ja. Ja. Jeg kjenner. Ja, hvordan din da nå? Den kjøttet kjenner kaldt ut. Er det kaldt? Ja. Mm. Er den kald? Jeg vet ikke, den ikke noe særlig varm. Skal se, på burgeren din. Ja, det her barbecue sauce, ja. Vil du bytte her? Eller barbecue sauce på burgeren. Veldig godt. Veldig godt. Salt sykker på hvitløksbrød. Feta med honning. Og det var altså, kartofler i hvert fall. Potet og... Feta. Couscous og kanin. Smaker det kyllinga? Det vet jeg ikke. Stakkars. Men hva er det her? Er det løk? Hva er det? Kanin? Jeg vet ikke, det var liksom ikke sånn. Nei, det minner litt om kylling, men kylling er bedre. Chicken spice in red sauce. Thank you. Dette er kylling. Bestemor hadde sikkert vært stolt av meg hvis hun hadde sett at jeg spiste kanin frivillig. Hva er dette? Jeg tror det er løk. Ja. Kylling. Kyllingen var god. Saltiken var veldig god. Enda mer mat. Miniballs and chisanaki. Thank you. Saganaki fikk anbefalt av Tante Mette. Hva var dette? Er det miniballs her? Men saniki zucchini. Ja, det er jo bare sånn. Hva feil? Cheesy. Den er veldig varm å holde da. Den er helt rykende her fra ovnen. Den er veldig god. Og dette, i løpet av det var fettuccine. Ja. Way too much food. Ja, vi fikk jo enda mer mat da. Hva var det her? Nå var det for så vidt greit da. Jeg vet ikke hva det er, men det var ganske godt, ja. Og hva var dette? Det her var god. Det her er kalv sikkert. Jeg tror det smaker ikke litt av det også da.
Are you excited? Yeah. Mm, nå god. Hva tyks? Mm. Hva tyks? Hva syns du? Ja, det er det. Jeg byttet peanøttsmøret i bollen med kakao powder. Wow, den så bra ut da. Der krydder inni. Smak på brød, da. Var det noe inni? Krydder. Hva? Stuffed chicken breast med spinat og fetaost. Veldig godt. Var det godt? Altså, ja, dette her var veldig godt. Dette her var veldig godt? Ja, dette her var veldig godt. Hva heter det? Chicken souvlaki med surregne bacon. Surt. Det smaker ananas. Det var godt. What do you think? Really bra. Hva synes du om denne versus de to andre sist? De andre er bedre. Enig. Du spiste pizza i Kefalos, og... Nå på den pizza-restauranten i gata. Den gata vi har gått så mye. Ja. Begge hadde mitt under. Dette er amerikansk pizza. De andre var italienske. Sånn tynn bunn.